Ser du toppen oppi her? Der ja. Så der drar vi. Og smil litt og hør da, med samme hold her på on the cam her. Hey, hey. På tur og grisur. Og grisur. Ja, det brukbart her. Ta det, du. Det jobber jeg selv, du. Hvor mange meter står det her nå? Det er noe 40. Ja. Da har vi noen...
stopp. Ja, da har vi den store gleden av å ønske dere til Eivind og Ellings store freakshow. Måseshow? Det kalles... Gourmet-aften for Måsan. Make my day. Skal vi se om hvor gærne de er. Da sier vi bye-bye til Grip og Måsan og sjekk det været. Sinnssykt. Grip, hud,
Karan, sjekk ut på her. God påske fra... God påske fra Griptåren. Havet. Havet og Griptåren. Ha det bra! Ja!